Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan regne ut lengden av en vektor. Før vi gjør det, så hopper vi litt tilbake til det vi lærte om prikkproduktet av to vektorer, eller skalarproduktet. Der tok vi jo lengden av den ene vektoren, så ganget vi med lengden av den andre vektoren, og så ganger vi med kosinus til vinkelen mellom de. Hvis vi tar en vektor og prikker med seg selv, så får vi en litt spesiell situasjon, for da vil vi jo ha a-vektor prikket med a-vektor. Da vil vi jo da ha lengden av a-vektor ganget med lengden av a-vektor ganget med kosinus til 0 grader, fordi a-vektor er jo parallell med seg selv, og det er altså vinkelen mellom de 0 grader. Og kosinus til 0, den er 1. Så det betyr at da sitter vi igjen med a-vektor prikket med a-vektor. Det er jo a-vektor i a-en. Og her sitter vi igjen med lengden av a-vektor i annen slik. Og hvis vi da tar kvadratrota på begge sider, bytter jeg bare plass på høyre og venstre side her, for da blir det litt mer ryddig. Da har vi kvadratrota av absoluttverdien til a-vektor i annen, er jo absoluttverdien til a-vektor slik. Og så får vi da rota av a-vektor i annen. Da har vi et uttrykk for lengden av en vektor her. Så lengden av en vektor, det er kvadratrota til vektoren i annen. Hvis vi nå erstatter dette med en vektor på koordinatform, så vet vi jo nå at en vektor på koordinatform skrives på den måten her, med en firkant parentes. Så har vi disse absoluttverditegnene på hver side. Da vil jo dette her være kvadratrota av denne vektoren på koordinatform i annen slik. Og hvis vi tar skalarproduktet, altså ganger en vektor på koordinatform med en annen vektor på koordinatform, eller med seg selv for den saks skyld, så husker vi kanskje at det kan skrives som x i annen pluss y i annen. Da hadde vi en regel på det. Og grunnen til at det forsvinner så mange ledd her, var at det er kun når vi har enhetsvektorer som er parallelle, vi får noen resultat her. Så alle steder hvor vi tar x ganget med y, eller y ganget med x, så er enhetsvektorene vinkler rett på hverandre, og da er skalarproduktet 0. Så her har vi da et uttrykk for lengden av en vektor på koordinatform. For de av dere som er litt observant, så ser dere at dette her er faktisk Pythagoras. La oss bare ta et lite eksempel her, sånn. Her har vi en vektor, a-vektor slik. Og da vet vi at alle vektorer, de kan jo skrives som vektorsummen av andre vektorer. Og i dette tilfellet så kan vi skrive det som vektorsummen av ax-vektor og a y-vektor. Så dette er vektorer som er parallelle med enhetsvektoren i x og y-retning. Og da ser vi at vi har, det vi har her er en rettvinklet trekant, og det kan vi bruke Pythagoras på. Fordi hvis vi nå kaller lengden av vektor ax bare for x, og hvis vi kaller lengden av a y-vektor for
y, så vil vi nå ha at lengden av a-vektoren, den vil være kvadratrota av x i an pluss y i an. Altså kvadratrota av den ene kateten i an pluss den andre kateten i an. Så her har vi den samme regelen en gang til.